Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny vlogg. Denne gangen så blir det en helgevlogg igjen, rett og slett fordi jeg tror jeg har en del jeg skal gjøre denne helgen. Som jeg trodde forrige gang, men denne gangen så er det mye jeg faktisk må få gjort. Så jeg tenkte å ta dere med på det. Som dere kan se så har jeg nettopp vært i dusjen. Hatt litt sånn selvpleie med meg selv. Jeg sliter skikkelig med dårlig hud for tiden. Bare se på dette. And it pisses me off, fordi det bare fortsetter og fortsetter og fortsetter. I dag er det altså fredag, klokka er sånn 12:30. Jeg har suttet siden i dag morges og lest litt. Jeg har jo jobbet nå i 2 uker i strekk, så jeg har ikke fått tid til så mye lesing. Så nå får jeg ta litt igjen nå i helga, men jeg har fått gjort en del i dag, så det er jeg veldig fornøyd med. Jeg vet ikke helt hva planene videre for dagen er, men på mandagsmorgen så reiser jeg til London sammen med Hanna og Jenny, og det blir veldig, veldig, veldig gøy. Jeg gleder meg. Jeg har jo så syk reisefeber for tida, så nå har vi bare bestilte billetterne på mandag. Så ja, veldig, veldig spent på det. Så denne helgen så må jeg faktisk pakke, gjøre ting klart og så videre. Jeg er jo barnevakt i helgen, så jeg står for handling og holder huset safe and sound og alt som skal til. Så om du vil se hva jeg finner på denne helgen, så er det bare til å følge meg videre. Altså, kan vi sette pris på dette været her? Ok, nå skal jeg bare få stilt meg litt. Stilt dette trynet her litt. Og så skal jeg følge fast opp og jobbe bare for å skrive timene mine, for det glemte jeg. Og siden jeg reiser, så må jeg få det gjort i dag helst. Så jeg håper det fortsatt er der, det jeg skal levere det til. Og så må jeg sette inn noen penger i banken. Og så må jeg handle. Ja, det er litt jeg skal gjøre. Så her er da dagens antrekk. Veldig, veldig enkelt. Skoene er fra New Balance. Bukser er fra Zara. Belter fra Primark som alltid. T-skjorter fra Big Book. Jakker fra Monki. Vesker fra Nuno. Solbriller, det er faktisk fra eBay. This is it. Plutselig var det en del å gjøre. Men jeg må bare komme meg og gåre, så... Men på McDonald's, så kanskje folk vet at det er meg. Jeg må komme til 4 sånn som i dag. Jeg skal hoppe. Nå er jo jeg verdens verste på å filme ting når jeg er ute og gjør æren og sånt. Men ja, nå har vi akkurat vært og bare kikket litt rundt meg og Hanna. Fikk satt inn de pengene og har handlet litt, så nå er jeg klar for helg her hjemme. Så nå skal jeg snart inn og pakke litt, men jeg ser at det er veldig lite strøm på kamera, så vi snakkes sikkert om et par timer. Vi har bestilt med bagasje, så det betyr mer shopping. Jeg vil ikke ta med meg så veldig mye da, så det kommer sikkert til å se litt stusselig ut. Jeg har egentlig ikke planlagt noen ting som helst ennå, så jeg tenkte egentlig bare ta dere med på hele denne prosessen. Og ja, håper dere liker det. Så nå ligger kofferten klar, helt tom. Uansett da, så skal jeg aller først lage en liten pakkeliste, og så skal jeg prøve å sette sammen det antrekket, eller de antrekkene jeg vil ha med. Vi skal være fra mandag til torsdag, så altså, kan jeg reise i tirsdagen og onsdag. Og så regner jeg jo med at jeg kjøper noe der nede, så jeg vet ikke om jeg tar med meg så mye klær. Men ja, setter sammen kanskje 2-3 antrekk. Og det jeg liker å gjøre aller først da, det er å finne litt sånn inspirasjon på Pinterest og Instagram. Og det jeg liker å gjøre før jeg reiser noen plass, det er å lage en pakkeliste. Og jeg bare skriver ned det viktigste, alt egentlig jeg trenger å ha. Og så krysser jeg av etter hvert som jeg pakker. Og dette må jeg ha, eller så klarer jeg faktisk ikke å pakke uten en pakkeliste. Med noenlunde ferdig skrevet pakkelister. Noe av det første jeg liker å gjøre når jeg pakker, det er å finne sånne plastikkposer fra IKEA som du kan åpne og lukke. Rett og slett fordi det er veldig greit å ha til skittentøy, undertøy, sokker, tilbehør og så videre. Så da tar jeg 3 sånne med meg. Skal du være med pys? Skal du være med å pakke? Ja? Jeg begynner alltid å pakke sånn typ undertøy, sokker, tilbehør og så videre først, og så ser jeg på antrekk etter hvert. Så slett fordi det tar så sykt lang tid, og når jeg begynner å pakke, så må jeg liksom begynne en plass. Og da er det veldig enkelt å begynne med det som er enkelt, selvfølgelig. Jeg
Jeg har jo alltid med meg en svart t-skjorte, en hvit t-skjorte, fordi det uansett er safe, om det er under jakka, under en genser, uansett hva. Det tar jeg i hvert fall med meg sånn, uten å sette det sammen med et antrekk, for det er alltid greit å ha med. Jeg lærer heller aldri når det kommer til å ta med en joggebukse på tur. Jeg sier alltid at nei, jeg trenger ikke det, bla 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 bla. Men på kveldene på hotellet så er det veldig greit å ha med joggebukse. Og da skal jeg ha med denne. Det er sinnssykt deilig sånn. Det er egentlig en leggings, men den er sånn ribbed, og den er kjempemjuk og varm. Sitter veldig fint på, med lommer. Den er fra Chiquel, og du får faktisk, jeg regner med at du fortsatt får det når jeg legger ut denne videoen, men jeg har en rabattkode med, som da er NOW15, hvor du får 15% på hele Chiquel. De har sykt mye fint. Jeg måtte faktisk bytte bukser, for den jeg hadde på meg, den bare sprakk på kne hver gang jeg skulle sette meg ned. Den var veldig ubehagelig. Sånn, nå fordi jeg har gått med hele dag. Når det kommer til vesker, så tar jeg nok med meg de to. Da bruker jeg denne Nuno, som er veldig liten, til å ha sånn på kveldene, hvis vi skal ut og spise, eller bare, ja, egentlig til å ha lommebok og mobil og sånn lett tilgjengelig. Mens denne blir mer sånn på dagen, hvor jeg kanskje vil ha med meg kamera, og litt mer sånn nødvendigheter hvis vi er ute. Så den er veldig grei, veldig god størrelse på den. Jeg vet ikke helt hvor kaldt og varmt og sånt det er i London nå, men jeg tar i hvert fall med meg i hua og et par handsker i tilfelle. Krølltang må også være med. Nå er jeg litt sånn i tvil om jeg skal ha med to eller en. Nei, jeg tar med Volt også. Jeg tar selvfølgelig også med hatten min, som jeg er blitt så glad i. Solbriller er med. Sjekker jeg basically bare hvordan dere skal være. Så da har jeg søkt på sånn spring outfit. Se hva som kommer opp her, om det er noe som kan inspirere til hva jeg kan ta med meg i kofferten. Og sånn, når jeg er ute på reise sånn, så liker jeg å ta med meg veldig sånn basics, egentlig, som kan gå til mye, som en jeans og en svart bukse, for eksempel. Altid safe, og hvis jeg finner noe kult der nede, så går det på en måte til det, da. Ja, jeg liker å ta med meg sånn basics. Dette er mest sannsynligvis det første antrekket jeg kommer til å ta med meg, eller eventuelt reise i. Veldig enkelt, som sagt, men det er bukser fra Dr. Denny med håler i som litt sånn ekstra detalj. Belte, og så denne cropped genseren fra Chiquel, som er veldig varm og god. Masse smykker, tenker jeg, og denne hatten, og så er det jo med jakke over. Og da ser det jo egentlig sånt ut, sånn, så med et par sneakers, for jeg må ha sneakers. Jeg klarer ikke noe annet. Det ble jo ikke akkurat veldig spesielt da, men altså, han popper jo opp. Og sammen med den grønne veska, litt sånn tilbehør og sånn, stasjer opp, så synes jeg at det blir veldig, veldig kult. Ok, dette likte jeg faktisk sykt godt da. Det er sånn all white, svarte sko. Ja. Leopard under, svart BH, masse smykker. Dette likte jeg. Og med hatten nå, så blir det bare enda kulere. Et annet alternativ til sånn gå ut i Linde Leopard, for det er det sånn da. Og dette likte jeg. Og et nytt veldig enkelt antrekk er rett og slett bare dette. Min elskede røde genser og jakke og sko. Ok, nå har jeg fått planlagt noen antrekk, men jeg måtte ta pause for klokken nærmer seg 8, og jeg har ikke lagt mat. Så nå er det bare til å lage litt mat til kidsa. Det er fredag, så det er den berømte nachosen. Jeg tenkte å vise dere hvordan jeg gjør det. Jeg tror jeg har gjort det i en vlogg før, men herregud, jeg har med meg selv. Vi sier hvert fall gjerne på mat. Sånn tull du er. Sånn tull. Sånn, så alt du egentlig trenger, det er en kjøttdeig. Du kan jo selvfølgelig bytte det ut med bønner, eller hva det måtte være, om du ikke spiser kjøtt. Og blander med kjøttdeigen, så har jeg et sånn taco-krydder og creme fraiche. Denne har jeg aldri smakt før, men jeg må alltid ha chili chips. Jeg pleier å ha den gule, som er Old El Paso, tror jeg. Men chili chips er det beste. Også ost til å toppe. Det jeg så gjør, er å ta taco-krydder. Det over, så bruker vi creme fraiche. Så ser det sånt ut. Chili chipsen fra Old El Paso, tror jeg det er. Den gule posten er mye bedre. En voila! Final result med rømme og agurk. God morgen alle sammen. I dag er det lørdag. Vi har akkurat stått opp. Klokka er sånn 10. Jeg har gjort det så mye annet i går kveld. Jeg bare ble sittende og redigerer litt på denne videoen. Og jeg bare avslutter fordi vloggen
Fordi vloggen er jo allerede så sykt lang, så ja. Så nå skal vi lage litt frokost. Og så får vi se hva dagen bringer. Så har det vært en del sånn innholdsrik dag. Vi spiste frokost, og så chillet vi egentlig bare før vi stelte oss. Og så fant vi ut at vi ville kjøre bort på en strand som kalles for Sande Sammen, som er sånn 35 minutter å kjøre herfra. Der bor og mormor og mi, som jeg var innom der. Handlet litt inn til middag og sånn til kveld, og så har vi bare slappet av etter det. Nå må jeg få pakket litt. Jeg begynner å stresse litt. Dere får bli med meg på det. Akkurat nå ser det faktisk ikke ut på rommet. Ok, så dette er det jeg har fått klær til nå. Da er det den dressen, en genser, kosebukser, skjorta og mesh-top. Bukser som jeg er usikker på, et kjørt, t-skjortene og bare sånn ull-polo, just in case. Andre litt sånne nødvendige ting. Adapter, powerbank, GoPro, støpsel til andre laderer enn iPhone, øreklokker. Viktige kort, pass, kodebrikker, solbriller. Her har vi litt sånn toalettsaker som jeg kan pakke nå. En saks er alltid greit å ha i tilfelle. OB-er, sånn just in case. Noen parasetter, gnagsårplaster, strikker og fliseklemmer. Sminkefjerner, hårspray, liten bodylotion, Farmex, Q-tips. Ja, og så tannkosten, den pakker jeg jo oppi. Nå mangler jeg egentlig bare shampoo og balsam. Det må jeg faktisk få tak i. Egentlig bare sånne nødvendigheter til håndbagasjen, så da mangler jeg bare mobil og lommebok oppi det. Da begynner det endelig å se klart ut. Da er det bare sånne små ting som mangler. Jeg må se litt over hva sminke jeg skal ha med meg og sånt, men det tar jeg i morgen. Nå venter jeg på at Sander skal komme tilbake. Han er og ser fotballkamp. Skal vi ta oss og lage noe mat før vi stikker på bowling? Da ble det altså bowling først, så det blir en veldig sen middag i dag. World's greatest barnesitter. Jeg vant, selvfølgelig. Jeg visste. Ny dag, nye muligheter. Nå er klokka 8 om morgenen på søndagen. Han minste skal ha cup nå, og barnevakten jeg som jeg er, rødt, ja. Og barnevakten som jeg er, så må jeg selvfølgelig være med og se på det. Nå har jeg noen rundstykker i ovnen, og så er det egentlig bare til å tutle av gårde og se på fotballcup. Det er egentlig det planen i dag er. Tilbake fra kamp, har egentlig bare lukket og sett litt på serier og sånn, så det er nydelig vær ute, men det er
iskaldt. Så det blir nok en innedag i dag, bare å få gjort siste rest før vi reiser i morgen tidlig. Vasker litt koster og rydder rommet, sånn at det ser ok ut når jeg kommer hjemme. Jeg tenker å avslutte denne bloggen her og nå. Jeg håper virkelig dere har likt den. Om dere har gjort det, så gjerne gi den en tommel opp. Og jeg setter veldig stor pris på om du abonnerer på kanalen min, om du liker det jeg lager. Jeg setter veldig, veldig stor pris på alle dere, og håper jeg ser dere i neste video. Ha det bra!